Har du noen gang hatt en drømmesykkel som du alltid har beundret og hatt lyst på? Og så kommer en jævla helvetes voldtatte kompisen din og får den i stedet for deg! Han får løste livet innvordet på han! Velkommen til programmet, vær så god! Få ta det! Som sagt, hvis du da har en bestevenn som har favorittsekken din, så må du finne på en måte å få den fra. Altså, stjæle den! Stjæle, som tyv stjæle den! Ja, du skjønner hva jeg mener. Da må du stenge den inn i et skur, og du må passe på at det er et skur, og ikke noe annet. Hei, Håkon, min bestevenn! Hei, du! Hey. Jeg greide å miste den der inne. Jeg er så mørkeredd. Det er skikkelig mørkt der inne. Kan du gå og lete det for meg? Ja, det er helt greit. Hvor er det låst? På et bord, helt oppe i hengar på TV. Ja, jeg skal sjekke. Alright, motherfucker! Skal vi gå inn og spille? Ja, det skal jeg. Ok, det spillet vårt går til. Yes! Det er jo mitt hus! Hva fort, mann? Ikke sikker! Ok, jeg innrømmer det. Jeg har vært så sikker på det. Helt siden du fikk den. Han var så ansøgende. Jeg har ikke lyst på sykkelen din her også. Du vet at det var 70% av på den i går på Biltema? Hva? Følger du ikke med, eller? Hva du gjorde i hele går? Gutta? Gutta?